Her er de på vei til en topphemmelig treningsøkt på Balle Motvin i Oslo. Bak dem den nye landslagstreneren, mann bak den nye norske skøyterevolusjonen. Alt man hittil har forbundet med skøytetrening er nå forkastet, og i det nye maksimale given har han først og fremst satset på den mentale utrustning for løperne. Jeg heter Doran Kroppe. Jeg bor på hybel, er ikke-røyker og personlig kristen. Morgen. Jeg er Lytom Bunte, professor i filosofi ved Universitetet i Oslo. Jeg mener at overjeget som idealistisk grunnlag for det sjelige, psykiske, parapsykologiske fortrengningsevne vil kunne bringe meg godt under 2 minutter på 1500 meter. Takk. Jeg er Noralf Lindebart. Jeg har drevet med skøyter hele mitt liv, på Filtvet. Jeg har 2 stykker. Den ene heter Skarven, den andre heter Hagbart, den andre. Begge er i opplag, og det er den skøyterfaringen som har gitt meg jobben som trener nå for det nye landslaget. Først på programmet i dag står nemlig startteknikk, et uhyre viktig moment i skøytesporten. Detaljert finpussing er nødvendig. Det gjelder å finne en startstilling som er så effektiv som mulig. Og vi ser at treneren forsøker å finne frem til forskjellige stilarter. Alle er jo ikke like vellykkede, men det er jo også da tidlig i sesongen for disse karene her. Og en ting kan vi slå fast, at treningsiveren er det ikke noe å si på. Vedlikehold av utstyr er selvfølgelig like viktig som før. Selv om Lytom Bunte har brukt slipesten hjemme i gården, må en finpuss til også på dette området. Taktisk løpning legges det nå mer vekt på enn noensinne. Her er et nytt forsøk på å forvirre motstanderen, et helt nytt trekk innen hurtigløpsporten. Som kjent er mannen som kommer fra yttre bane alltid forkjørs rett på skøyter. Her utnyttes dette maksimalt. Og hvis ikke disse metodene hjelper, da vet ikke jeg. Treningsdosene er firedoblet siden i fjor, men mot melkesyren kjemper selv de 2 knekter en gang iblant forgjeves. Her er det Lytom Bunte, som er blitt fullstendig stiv, og man kan trygt si at bildene taler for seg.